Dora the Explorer, jeg er så dårlig på engelsk, det er krise, nok om det. Det er en tv-serie som man kan si mye om. Noe annet man kan si mye om er også det å eksplorere, utforske. Og det er nettopp det jeg skal gjøre med denne karen her. Johan heter han. Han har også en konto på TikTok som heter Explore with Johan. Og det er nettopp det vi driver med nå. Eller nå pakker vi sekken. Ja. Kommer den og ødelegger den stemmen? Ah. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Du vet den følelsen når du har kjørt 4,5 timer i bil, og så kommer du frem, og så er det stengt? Neida, det står på eget ansvar, så da må man bare være litt mer forsiktig enn man hadde vært uten. Har du høydeskrekk? Da spurte Johan meg om jeg har høydeskrekk. Nei, jeg har ikke det jeg sa. Der er skiltet «Hold fast i barna, de kan falle utenfor». Noen tolker det litt annerledes, eller hva? You crazy! Ja, du ler nå, så detter du ut etterpå. Da er det jeg som gråter, jeg ser det ut. Viral video? Ja, for det er det som må til, at du må dette nede i fossen for at det skal gå viral. Ja. Den er grei, da er det du først! Nå skal luringen skjære og fly litt drone. Drone! Drone! Ok da. Vi har litt tekniske problemer med dronen. Drone! Jeg er dritklar, ja. Til å bli... overfalt av drone! Føles som en stor veps. Veps! Klask! Offisielt, jeg synes ordet begeistret er et nørd ord, men jeg sier det likevel. Begeistret for drone! Det er det. Jeg ble helt psycho. Jeg ble helt psycho bitch. Det er en film, ser jeg den? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke når jeg har ikke sett den. Ok! Se fra en dick move fra noen asiatere som er turister i Norge. Og så går det, sitter sånn her. Hello! Og så går du og forbi. Og så bare, wii! Jeg vet ikke om jeg fikk det på film nå. Ja. Og dette var mye morsommere i hodet mitt enn det det var på film. Sorry, men sånn er det. Ok, vi går. Vøringsfossen ser sånn ut altså. Så hvis vi ikke har sett en foss før, så er det sånn. Dette er en isbre! Isbre! Askepott! Jo, han holdt på dette ned. Jeg ble som han der overbeskyttende faren. Bare, nei, kom deg ned derfra! Johan bare, nå må vi slutte å snakke. Men vi kan godt gå videre, det er greit. Yes, NRK hadde et program hvor det sto ikke gjør dette hjemme. Her melder jeg inn til en ny sesong som heter ikke gjør dette i det hele tatt. Dette, oi sant, her var det zoomet inget. Nei, men zoom ut da.
Ikke gjør det til hjemmebarn. Ikke gjør det voksne heller. Jeg holder meg fast fordi han der tullingen jeg driver og tuller. Og det han som har bilnøkkelen hvis jeg detter det, så da må jeg haike hjem, og det orker jeg ikke. Det var det jeg tenkte på, at jeg må haike, ikke at han dauer. Ja, nå driver jo han og filmer noe greier. Veldig festlig hvordan han bare sitter der på... hvordan han sitter der på søppelkassa og lager sin egen intro. Så jeg kommer og ødelegger filmen hans. Eller hva? Nå skulle jeg ødelegge filmen din, dette funker jo ikke dårlig. Men, nei, men sitt sånn veldig merkelig. Det veldig rart. Samtidig er det veldig gøy i måten å sitte på. Av alle måter du kunne sitte på og lage introduksjon, så gjør du det sånn. Det er veldig gøy. Vi har begynt å bevege oss nedover, fordi vi var lei av foss. Nei da, vi var ikke lei av foss, Lars. Det vi ikke er lei av er tunneller. Nå skal jeg legge på en sang. Det er bra! Det er ekko i tunnel. Det er ekko i tunnel. Du må ikke gå under de, for de kan falle ned. 1, 2, 1, 2, 3. Jeg synger i alle tunneller som jeg kommer forbi, fordi det er så nydelig. Jeg synger i alle... Det er en hel sang, jeg tar deg igjen. Fordi det er så nydelig klang i de... Nå hørte du ikke at jeg prompa, men det gjorde jeg. Ok, vi går! Ja, har vi trua? Selv om det er så stengt. Altså, hallo, det er jo bare et skilt. Hva er det verste som kan skje? Kanskje få en sånn stein i huet? Det er ikke uten grunn at den veien er stengt, tenkte jeg. Det er ikke uten grunn den veien her. Vi skal slutte å synge. Han bare kan ha sluttet å synge. Han ler nå, men etter hvert så slår han meg for mye lei. Blir det finere enn det her? Ja, uten meg i monitor. Wow! Ja, jo da, selvfølgelig. It's worth the climb. Du er så sliten at du klarer ikke å puste deg nå. Jeg er oppe. Endelig! Det jeg lurer på er hvorfor er det så masse dritt der? Masse... Det ser liksom ut på at noen har dumpa. Det er sånn 10% fjelltur, 90% fikse drone! Drone! Akkurat spist burger, den lukta greit, den prompen her nå. Burgerpromp er de verste, det sånne Pepsi Maxi-rap på burgerpromp. Hjelp! Det ganske drøyt, ass. Ikke gå forbi den sperringen, fordi jeg er trynet, det gikk ikke. Egentlig er det helt vindstille her nå, men det er mye vind, for det er så mye fra fosset. Slutt med vinden nå! Altså, han er jo helt syk i huet, se nå.
der Johan gikk på stupet I stad, Der! Det rett ned! Ikke bra, ikke bra, ikke bra, ikke gjøre sånt! Det evige spørsmålet, gå stien eller gå rundt? Her det I hvert fall noe som har gått før. Hva synes du, Joey? Nei, ikke ille, ass. Det for ille, ja. Det greit. Da prøver vi. Da går du først. Den sprekken her fet, da. Kajak under der. Det gjør vi I morgen. Eller ikke. Fossen for tært. Veien. Gås. Svetten renner. Johan smiler. Ja, det gjør du. Jeg bare sa noe, sånn bra at du smilte. Du kunne vært sur eller gråte. Ja, vet du, jeg. Tusen takk for at du så på denne flotte videoen. Lik denne videoen hvis du har lyst til å se mer av sånne videoer. Følg meg hvis du har lyst til å se mer av meg. Hvis du ikke får noe av mitt ves. Nå går jeg gjennom en tunnel. Og det går ikke an å gå en tunnel uten å synge I den, fordi det så... Nydelig klang I de. Ja! Jeg har et problem, men jeg bryr meg ikke om det. Johan, bare kan du holde kjeften på deg? Da-da! Neida. Nei, nå skal jeg slutte å tulle. Ha en strålende dag I det jeg kommer ut av tunnelen. Dette ikke nasetegn, dette ta varetegn. Kos deg med livet, vi snakkes. Ha det!